Hjertelig velkommen en annen fyr, at minnast Herran, vi båre og vi åre. Har vi lesa hendan Jimsteinen i Solmonon, Solm 19, så har vi nokre få kunngerer, og den første fra Sarepta. Som fleste tykker har kunnat var det ångar lever i Sarepta i 2020. Vegna korona i januar var vi av fundet vi Palveie og Iverlakna og Rajeva og i koronaspurningen. Og her omrødde vi møvleggen for at jeg lever av Sarepta i år. Og nyerstående var at det løten sannlykt at vi kunne ha lever, sommerlever, i 2021, tog at omlai 1. juli 2021 det flest okkara vaksinera. Endalige støvan hvert sommerlever vera, vil tidsen etter postjer. Det verst at hava teg i hoa, til vi vet verleggan ikke hva det hender. Det kunna vid ta. Vi takkar tikkum fyrir forbunner tikkara og ahoa tikkara i versen, eisne nu ongar lever hava vere. Samstundes heita vi at tikkun framhaldande at bia fyrir Sarepta, bia Herran visdom og Jesu avbjørande tøyen. Som vi hitja fram mot somrunnen og gledast møvlegan for at du kunne bæra bødnen og ungen årgods, så minna vi at hervor av nekvun hjelpande hånden og i versenon. Og så kommer det som tøytning for okkon, sete tøy lange nu tøy av til å komme av sommerlevene at hjelpa til. Herren signet til kun ødel, vekna Sarepta, Jakob Olsen. Og så en kunngjør eisene fra Sarepta at skjæt til levende som kunne være, familienevner som kunne være, og det Heien Paulsen som skriver at nu ber til at tekna seg til lever kommande veter og i hest, etter hestfrøytøyna, til langt tøy til det. Men det ber til at tekna seg til Heien Paulsen, og vi får kunngjøre til nærre. Vikuskiftes lever ber ikke til at tekna seg til nu 4 postjer, men møvelig vil åpne for at jeg lever etter postjer, en dag dagslever vi hakst fors folk. Men det vil kunne til eisene av netene. Og så skulle vi si fra at det gledelige ukveld til at vi får vidtjen av toften. Det som Petra Torskildshedje, som kommer vid 2 måneder av sånne store stolen her inne, Remi Afør og Morten Hansen, og så kommer Erla Beck Nolsø, at Sintja vi sånne bølge. Så lett dere si følge fra og bjøve følge vi av møte. Og så blir kvinnemøte mannakveldet 8:00. Ødler hjertelig velkommen til hese tiltøk. Og nå bjør vi eisen i Ødlåntikkon som kommet av nete, at vi sammen vi akkurat til glede til å sørge så mange av neten, og at kunne njøte årgods som vi får lese. Salmaner Jimsteiner, hesen salmeren vi får lese Nøytjan, han har vært så vel utra, vi tar fleste salmaner vi tar sundt i morgen, og eisen hentet sørste. Vi har 150 Jimsteiner. Det verst at hoksa at eia en Jimstein. Jeg leser en som var flytter vid papasønnen ur Ungarn til USA. Og da jeg flytte, så hei papen i koffersen en reian stein visser. Og han var så vekker, og da jeg kom til USA, så fikk bøttene løyve til at spela vi hentet steinen,
Og så Jack Løyve, og han gamle som har funnet steinen i Ungarn døye, og soneren let fram ved søgnebøtten spela ved steinen. Og så en dag så heldur han kanskje skulle fære til en steinsløypare, at finne han sløypende steinen. Og så kommer han ved noen løyve var hardt, tjadamon her ivre som nyerskjede folk. Og så kommer han inn til steinsløyperen og sier, men kan du ikke sløype meg, hendte han reia steinen. Jeg drømte i natt at det var en diamanter, men det bare en steiner som papen min har funnet i Ungarn, og som bøttene har spalt vi. Og så teker steinsløyperen, hykker etter og sier, han reier. Dette en rubiner, som naster gymsteine etter diamanten. Han nästan lika herre som diamanteren, og har nästan samma virus som diamanteren. Og ta munte sin flyttar med under Ungarn, finner jeg sjokk. Jeg har slitet ut, og vi har haft lyst at äta, for at gjøre familiene føje og mat, og jeg har ikke vita at jeg har haft en gymstein vi millioner vire heima som bøttene har spalt vi. Og jeg har også sagt at jeg leste, og ta veldig holdt ved å lese salmene, at det så løsne vi salmene, det heter gymsteiner. Hette vi finnes åpenbæra at dette var okkara personlige gymsteiner. Og hver salmer at han hundre han hever nekka til tøyn og hever nekka til møyn. Om vi ytla støtt og djupaste depresjon, etla og glede, så en salmer onkestene til tøyn og møyn. Jeg ble klokkert, ikke langer siden 2 veker at jeg les, at han kjendaste som iverlevde Auschwitz-levende, at han har sittet her og i 3 år, Viktor Frankl, han miste begge foreldrene, miste konene kjass her og syskene, og slapp ut, og så helt han at, nå slapp han ut, men ta enda han kvui, og en djupare depresjon, tog at han var så nye korter av at han slapp i løven, og henne ikke. Han yngst affære sammen vidt dem, så tatt vi knyttet at hver en øren, og jeg leita i alle stedene. Han var syk i atare. Han skulle kunne klare at give seg selv om terapi. Han sier, jeg fikk ånga stedene terapi, nekra stedene, og i djupaste depresjon, inntil jeg greva i meg og i jøgnen salmanar. Greva i meg i jøgnen salmanar, det her fann han i nøkron salmon, det som honom tarva i. Så virusmikler i hese salmaner fyri okkon. Og hesen salmeren, han skrivet over beint etter at etter nummer 18, ta og David sang herran hon henda sang, tan det herren hei bjarga honom ur hånden allra fudgjenda hansar og Sauls. Og så kommer han til Nøyjan, og hver nytte skulle vi hava bortre ur salmen, hver gagna salmen okkon. Gagne og nyttan sudja vi i de aller syste reglene, her og han sier, Herre, klettur moin og enderløys herre moin. Ta vi nå opp at her støy, og kunne sia, og i öllum løsens virkjøften, Herre, klettur moin og enderløys herre moin, ta vi nådd opp av vakstrar marsk Kristusar. Vi kalla til å være endurfødd, men vi eisne kalla til vi endurfødd at vaksa andalega ens og bøten opp av vakstrar marsk fytlingar Kristus. Vi kommer settene til at gamle slån da han la til det aller sørste. Han var kommet her opp, at Kristus kletteren var han som han stod av. Og la meg si at Jobb, han ser dette som i sørste reglene, klettur moin herre, og enderløys herre moin, og Jobb, og i søgnare djupaste sorg. Jobb skriva som den djupaste neien vid mennesker kunne komme ui. Og tog Jobb en særlig bok for nøkker av okken.
Og hva sier Jobb? Jeg vet at løsnare min lever, og som min søster skal han støya fram av dosten hon, da jeg hente homene borster skal jeg utholde min suttja god, han som jeg skal skåa mer til gåa, for i egen min skal jeg suttja han, ikke som fremmandan, etter tog trøy innast inne. Jobb sa eisene til som David sa, løsnare min, kletter min, og hvordan det så at vi kunne fenga inn andalega hesa sannleikanar. Lat oss lesa salmen 19 til sangmestaren, salmer etter David. Himlaner kunger av dård gods, kvølve ber på handaverk hansara. Ein dævren talar vi annan te, ein notten kunger ærare te, 8 år og 8 tale, 8 at ljau i høyrest, gongur rød himmelsens ut alla jørena, tala hansara til enda gjerarujkis. Av himle resti hans hålene kjald, og hon som bruggamor og kjemur ut ur bruarkamare søgnon, som kappe gleder hon seg til å renna skajsøyt. Vi enda himmelsens det, hon kjemur undan, omfer hennara til hin enda hansara, ikke fjalt fyrir hite hennara. Lov Herrans fullkommen, hon luvgar salena, vittnesborur, Herrans trofastur, han ger inn einfald av vysan, fyrirskipaner Herrans rattar, ter gleda hjärsta, bo Herrans reint, ter lyser opp egene, ötti Herrans skøyrur, han stendur faster allar æver, lov på Herrans sannleitje, ter rattvis ödel somel, ter døyrabærar en godli, en mångd av fynon godle, og søtare enn honengur, ja, en reinast i honengur. Eisne tænare tøyne vir amynter vittheimon, tann i heldur teg hur stora løn. Hvor verur vi, hvordan mengan han vittlest, fyrirgjømmer løgnelig og sindermøynar, varveit eisne tænare tøyne fra skamlig og sindon, letar ikkje råa iver mer, ta virje løyta leiser, og ikkje sekur i stauron misbroton, let år munns og hoksaner hjärsta munns løykat her. Herre, kletter moin, og endurløysare moin. Det som vi har fyrt i okkom, ein sannleidje og et evne, og lovene, og i skapare versen, og i mer sjolvon. Vi trudjo i Jesus holmen, trudjar åpenberingar. Kanskje det blir justeret til en mynd. Og det avhåverst. Det en åpenbering i naturene, og en åpenbering i lovene. Den første fra ørende 1 til og i ørende 6, og den settene fra ørende 6 til og i ørende 11. Men så kommer han til ørende 12, her han sier, eisne tænare tøyne vire mynter, vittheimon, og Guds størleika og Guds sannleika. Og hesson trimon åpenbering noen av gode, her sutja vi størleika Guds. Vi sutja størleika Guds i skaparaversen, vi sutja størleika Guds i lovene, men vi sutja eisne størleika Guds i løyvene. Og det vil sija, oi, okkara samviske. Og det gjør vi så til kjenner i okkara lovshanji, okkara bønnen og i okkara løyve. Og i verleikan hun taler skriften ikke bare om trutjar åpenberingar, men da vi kommer til Nya Testamentet, sutja vi det synder meire klart, at det 5 åpenberingar. Ein av god i naturene, ein av god i lovene, ein av god i okkara personlige løyve. Men så sutja vi at Paulus legger den da at god åpenberer seg eisene og i jøkkenen samvitskene. Og henne slipper vi det aldri av vi. Lykka så lite som vi slipper av i solene og mannen. Så at, og til sist, så hever god åpenberer seg i Kristus, som helst les opp i morgen, og som vi tar sunnkje om.
Hesar åpenberingar leie okkon inn i et meire personligt og innarligt samfella vi gode hinn allmåttoa. Og vi narskast gode, vi suttja god og er sånn her fyrste skjei ørenden tøyeligare. Himlaner kungjera dård gods, kvalve ber bo handaverska hansara. Menneska tråar etter noen hagre. Og vi suttja nega hagre, ta vi suttja nega hagre. Ta vi suttja skaparaverket, så suttja vi han som attanfyrir skaparaverket. Og tog byrjar Bibelen vi noen alvorlig lovsanje og haprysan av gode skaparen. Nå, høstkvölde, ta nådde menneska til Mars, og jeg ble avhåver tog firebrykten. NASA har sendt ut fire tjej månen søjane, en rakett vi en bil, en granskingarbil, en borebil som de kallar for Percy, og det en stytting av perseverance eller perseverance som ikke avhaldende. Tog at vi avhaldande, så kommer vi kanskje opp av Mars. Og der sier at det etnaist at nå opp av Mars. Jeg spyrir meg selv hva det gjør her oppe. Her så kaldt, medelhiden minus 33, ångte for nyere minus 100 og så kan han ångte komme opp av 15, alt etter hva vi Men vi har som døven sagt hallo Mars, og brukt milliarder av penger om å komme opp her. Kristus og Paulus tog som å vekse opp til vakstrar marske fytlingar Kristus, å komme opp til Guds. Og så halda vi det heter et veldig under, og vi har vi avhaltende Percy klara opp av Mars. Det et større under at God hinn allmåttoe kom nir og let seg få i en kroppe og let seg håndja av en kross for å få samband vi rånsmannen av krossen. Det den øvete veveren. Guds kærleikje øveter. Han så stor at han kommer nir til okkara. Men ta vi nå hitja ut i rymdena og vi suttja ta blavi innast til jøren og så bant utanfor jøren at her reier til Mars. Hon nærmast og tog klarar vi å komme her opp. Ja, hva det vi så suttja? Himlaner kungjera dård Guds. Hva merker det dård Guds? Det mått Guds som attanfyr. Mars, Jupiter og Venus, fralukt, men hver attanfyr. Og jeg husker om det hver jeg finner av målninga framsynning og suttje Ingolf av Reine, som var min sundagsskola lærere, at jeg skiljer ikke så nekv, men kanskje et synder, men hver attanfyr. Ingolf, som jeg kjente, han vi synnare kreative orske attanfyr. Kan nekar nokta fyre at onker ikke attanfyr målningene til Ingolf. Kan nekar nokta fyre at onker ikke attanfyr kosmos. God, himlaner, kungjera, dård, Guds, kvalve ber på handaverk hansara, og hever dette vært neiot og godt, atler tid som i sjåmenn og hava silt. Tida var brukt jo stjøtnene at sikla etter, og råkna ut hver det var statter, og hver leid de skulle teka. Og der i her, trofastar, der vittna Guds trofeste, og Guds avhaldne. Her Mars, sa fra hjørne, og her Mars, tan reia luttla, og mannen sast eisene fra hjørne. Hette en veldig åpenbering av gode sjálvun som David ser, og som letter David opp, til han fer egene opp for kvosse store og kvosse intelligenter,
og hvordan alt valdande, god til allmotto vi Og enda slutjer menn som Albert Einstein, tar sia vi okkon, higg djupare inn i naturerna, og så skiler du alt beter. Herren Jesus ber okkon og lærersvennerne hitja etter blommen av marskene. Han ber okkon hitja etter solene og regnene. Han ber okkon suttja Guds nøye ui tog som var rundan om. Og okkara kære reformatorer tar skriva at God skriver gledesbåskapen ikke bare i Bibelen, men eisene i trøvun, blommun, skudjon og stjøtnon. Og hitja vi nu etter hvordan dette, om dette passar, så leser vi at ta i Paulus kunger evangeliet i Lystra, at han sier vittar at han skulle venda seg bort fra hesson tome godon til en livande god. Der gamle romverjaner og babylonerne hylte at planetene var godar. Men Moses sier, der skapningar gods som atanfyr. Der skulle venda seg fra hesson tome godon til en livande god, som, hvor han? Der han skal kunngjøre og illustra. Som hever gjørst himmel, jør, hav og alt som taimon ui. Han som i faren og tøyen let heitningarna genga tarra ekne veier, og der så fullkomelig atskilder fra gode, let han ikke seg sjálvan utan vittnesbord. Tøy, han gjør det godt, gav det kon regn, og fruktbærer tøyer av himmelen, og metta i hjørstotykkere vi føye og glede. Hattar Guds nøye og hans skapare verste til allar heitningar. Og Paulus legger den da etter her til sommer agnostikere som sier at vi vet ikke om God. Paulus sier, det som vitast kan om God ligger dem jo åpe. God hever gjørst dem til åpenbærst. Og sjånlige være hansara, bæg avja kraft og godomland, til hansara, sast fra skapan hamsins, ta skylst av verskon hansara, ta av til ånga avsakan. Så lesna hever han åpenbæra seg fyri okkon, og han hever åpenbæra seg fyri okkon, og vi lukkelig og i årenom. Vi leta bare bautjena opp og solmanar, og så sutja vi allar hesa sannleikanar utlagtar og greina var fyri okkon, som vi annars sutja ute i rymdene. Og det hever så stor antydning at sutja hesa sannleikanar. Columbus sa Amerika, det brøtt i alt. Paulus sa Kristus sin krossfesta, det brøtt i alt. Ta tottlaren sa seg i Guds ljøse, ta røpte han, God, vær meg arme syndar av nøyord. Men hva sars to og hva sutja Og i disse første åpenberingene, her sutja vi God i naturene. Og som vi låser, så viser God seg som ljøs og sjølvare skapanene. Og ljøs i seg sjølven, det en mynd av gode. God ljøs. Men ljøs vil brukt som en mynd av gode. Og granskere sier at ljøs kan løses som bilder, elektromagnetiske, eller som bittler, og til oforenligt. Men ljøs så djupt at vi må ha 2 måter å forklare det på, som i grunden ikke kunne samstarve, eller samsfære. Det en eind. Men hvor god? God domaren. God hin rattvise. Han skal få alt atter og rattlega. Men han samstundes nøyryker. Og fyrirgjever av Golgata krosset, som vi dør mynt om av båren og i morgen. God kan ta sameinast. Og i Kristus av krossen. God han sameinande som i grunden løyser til å løyselige trobeleggene. Og
så sutja vi eisne ut i setna bråten noen, tjei til tutje, at God lovgjevaren, og at han talar til okkon vi en nødjon ljøse, og det ljøse ur årene, ur lovene. Du måst ikke stjala, du måst ikke drepa, æra feirtøyne og mortøyne. Det et ljøs inni okkara sinne og okkara sal. Og så åpenberar God seg fyrir okkon i samvetskene, og vi sutja ut i sista bråten og i bønene. Og her sutja vi ut i første ørenden at God rujtjelir. Han sier at kvalve ber på. Han da vendingen ber på, merker at det har vært røpt ut så ødel skilja og høyra. Og ungen undantidgen hansara åre og hansara trofeste. Ein dævor talar vi annan om det. Det avhaldant. God trofaster, det etter det, nått etter nått. Og så det 8 år. Og 8 tale. Ja, ber det til? Det ber vel til at tåsa og kommunikera 8 år. Vi som i etfer, vi som kærleika, vi som omsorgan, til mange, ekvilja tiande mennesker, som viser en ometallig kærleika og gjerum, som vi ikke engang nå opp til. Takk for tid som slik. Og jeg minnes at vi hadde boet til fundar til kristnan evangelisk fund av universiteten i Aarhus, tog Andros lån være vidja i okken, og vi hadde skrivet innbjørngar ut til alle studentene, og vi var i matematiske institutten og hadde leia et auditorium her, og her helt han en fyrlester. Og så sier de og lortsteg, og så kommer en spurninger fra en som helst vil være klogan student, til andre og sier, men nå sier du at evangeliet kraftgods til frelse. Kvært så vi teimen som var født 1000 år, Aren Kristus var født i Kina. Og jeg får rystast. Hva sverre han? Hva sverre han? Ta får han til Solnøyjan. Ta sier han at rødt himmelsens færen ut. 8 år og 8 tale. Om alle gjørene til enda gjerarøykjes hever han tala og i tjøkkene til som ein og hver skjer og i samvetskene loven fest som det stender og så får han til Rombrevet 1 og 2 at vi tar en samvetske som alltid sier okken og avver okken hva vi skulle gjøre og så sier han til andre skapninger som årett hvis vi gjør det av gode. God en samme i for ødlån, vi fæta ikke kvosse, men vi vita at han hin rattvise, og han fer at vera lyga nøyryker og i måter ødlån, og fer at meta og døme ut fra tøy ljøse som hver einstekker hever haft. Og det mynte Heine Svarstammer med ofta av. At vi gjør og handler ut fra til ljøse som vi har haft. Og sloppe vi her, det var ungen som motmalte Andros lån og i Hesson. Så at jeg var ometallig glad for tannfonten, og nå skulle vi kanskje komme etter av kåsene her. Hentan rymden som vi til tåse om, hon ometallig stor, og jeg skal bare vise av at vi i en veldig mjølka vei. Og så, vi skulle nok etter synder. Ja. Nå har vi trøst om meg, men let meg bare si at omframt at det kosmos her ute, så et kosmos her inne, og i atomen. Her en veldig rundt til det granska ui nu, ui under korona, inn ui DNA. Og her en
øyelig orska at finna. Og her det rymder som vi ikke fæta. Og her eisene, hendan prosessen. Hette det som Jesus sier bare til, han tar seg ved læresveinene og sier vittar at de skulle fyre at de kunne være bøtten feirstikker som i himmelig tøy. Han leder sjålsyna renna opp iver ønd og gå, og leder rekna iver rattvis og orattvis. Hvordan skulle vi fæta god? Herren Jesus sier, han leder sjålna rysa, og han leder rekna. Hette fotsyntesen, som han samme om alla klotena. Hon en mynd av gode, som vil sipa til her i salmen. Men lät de kunne kjøtt færa til at god talar til menneska som en skapning, og han brøyter året, og i til fyrra parsten sier han at det god som talar. Men til setna parsten legg merke til at ta det Herren. God okkara skapare, veldige skapare her ute. Men Herren, han talar vi okkom som vi bøtten. Ta han okkara, og min Herre som kommet nær, og i åren og i Kristus. Og det tema i det setna parsten, at Herren talar. Han brukar året el om god, han skapar han, og så får han i ørende 8 og sier, lov Herrans. Og her vil jeg peika av at lov Herrans sipar til årgods og sunn i heilt. Og la dere hitje etter hvordan loven og så gjerne hva hun gjør. Loven, hon fullkommen. Hon omboar dikt Herrans. Hon en vittnesbord. Hon fyrirskipaner. Hon bo Herrans. Og loven øtti Herrans. Loven sannleikje Herrans. Loven som god. Loven som honeng. Så loven. Så okkara gymsteiner. Men hva det gjør loven, om vi takker henne til okken og nokken lovene, så synes vi hva loven gjør. Hun lugar salene, hun gjør vysan, hin einfalda, hun gleder hjärsta, hun opplyser egene. Det ikke fantastisk å være i en tilgang og en læreprosess av hæsens lærnom om vi ikke noen lovene? Og hver det så vidt? Det hender en brøyting i ørdet 12. Eisene tænare tøyn. Det vidt? Hver morgen tænare gods? Ta god åpenbæra seg 4 for Samuel. Talar til Samuel og sier, tala Herre, tænare tøyn høyre. Og da Paulus for å skrive rombrevet, så sier han, tænare. Han brukar ordet træler, Kristusar. Vidt slik? Og i hesson salmen ber ikke til å lese forboi ørende 12, utan å stegge av og sier, en sluker tænare. Gåe god, hjelp meg at være en sluker tænare. Og en sluker tænare, så blir vi til som stender i ørende 13. Ta veri spyrjand, ei mjuker, hver værer vi, hvordan mengan han vittlest. Vi må være ei mjuk, vi blind for okra ekne veikleikon. Jottande, fyrir gjemmer løgnelige sindermunar, som vi ikke vet ordentlig om, men som kanskje alle andre kjenner og vita. Løgnelige sindermunar. Og så veri bønande, var et eisen tænare tøyn fra skammelig synden, så synden ikke forvaldig av meg. Vi bøn og bia Herren om til kvann morgon, og let der ikke rå iver mer. Og så bønnen eisen vånande. Ta veri i løydaleiser og ikke seker i store misbrotten. Veri i fullkommen? Nei. Jeg veri fullkommen og i Kristus, og jeg gjør blå Kristusar, men jeg et baden som skal vekse opp til vakstermarsk, fytlingar, Krists. Og jeg ikke fullkommen i meg selv, vi fullkommen i Kristus. Og så sånn vi hver annan som brøver og systrar, tog beter, annars det vært helt gale. Og så kommer vi til det sørste, god Herren. Hvor det sin god Herren? Han klettermoen og ender løsere moen.
Og jeg husker om det hver for jeg sitter vitene av helmannen i oppgjengen og bråten. Han stender her, og han får omgang ved. Og vi standa trygg av klettene som Kristus. Og så sier han, enderløsere min. Hvor enderløseren? Til Kristus som fevner, at det Mark Chagall, som fevner alle mannaatene av krossen. Og så kommer vi at enda til okkara forfeier gamla slån, og som tar han la til det sørste. Ta hei han noen år av munnet. Hvordan kunne han klare at halde av i fergen så lenge, og så vanlig, og så ensamhattelig, og så videre? Hvordan kunne han klare det? Og det merkelige at han hever et år ur som sørste versen av munnet. 4. september 1914, 46 år gammalt, han sørste dagen han levde, ta hørte folk han sipa til solmen, on Christ the solid rock I stand, all the ground is sinking sand, av klette Krists halde stand, bygge ei mot løyv av sand. Hatta var han. Han hei se hvor god til allmåttu var, og i skapanene, og i lovene, og i årene som han atla tunna i sipa i tid, og ikke minst i bønene. Han var en bønar mever ut i Oddoegg, atla tunna. Og hæs i årene i heian, da han skulle fære heiane. Hver i år skal to hava munnet, ta i to fært heiane. Hver i år skal jeg hava munnet. Hver i år skulle vi hava munnet, ta vi søkka ned i tunglende og depresjoner. Hver i år skulle vi hava munnet, ta vi i nei. Det ikke av klette Krists halde stand. Her stender han. Eins og David, eins og gamle slån, bygge ei mot løyva sant. Lät det være det som okkon eikjenne at han veien. Han var gamle slån av vei heim til førjar. Og han som skiparen sier, vi sykla vi halvare fer, vi kom så nær, det var kjaft, svart og mjørska. Og der kom de ikke sykla. Og gamle slån kommer ut av dette, og her var det flere. Og han spyr skiparen, hvordan stender det til? Nei, det stender han ikke til svart og mjørska, framveis, sykla vi halvare fer, vi kom ikke inn i havnen i kveld. Så sier han spontant, til han heiet oss her, skulle vi ikke bya? Skiparen var kommet til trygg, men han er ikke venner vi slukt. Og at det ikke noe legger gamle slån seg ned, og byr. Og skiparen stender her, og ikke hva han skulle gjøre, han legger seg ned av knæ sammen vi honom. Og så fer gamle slån inn i kahyttene til seg, og så gonger han løta, og så kommer han ut etter, og tar klarna, pura, bjarst, ikke et skøyrak av suttja negrastene. Og han spyr hvordan stend til. Ja, det er svart at du finner bønnersvær. Hva sier gamle slån ta? Skulle vi ikke takka? Så legger han seg ned av knæ og takkar. Og skiparen stender alltid, jeg vet ikke hva han skal gjøre. Og han legger seg spontant ned av knæ og takkar eisne. Hatta det her som heva Kristus som sin klett og som enderløsere. Måtte Herren signa sitt år til okkara for sitt navns skuld. Amen. Herre, vi ber til om at du leier okkene i det. Vi ber til om at du signar bøttene som nå kommer i sundagsskola og som skulle høre til et år og høre om det, du kletteren, du enderløseren. Signa atlan dagen, fyr jokken, signa møte i kveld, evangeliet som vi boa, og vi ber om, Herre, at ditt år skal være til sikning, og vi skulle suttja til som to erst, og i tøynen skabare verset, og i årene, og i okkara personlige løyve. Amen.